Takk for at man ventet, president. Jeg satt i Syria-forhandlinger, og det er også viktig. Og spørsmålet til kulturministeren lyder: staten har bidratt med 40% av finansieringen av frivillighetssentralene. Nå advarer 400 frivillighetssentraler regjeringen mot at ansvaret for finansieringen overføres til kommunene. I stortingsmelding 14 står det, citat, «Frivillighetssentralene spiller en viktig rolle i berøringsflaten mellom sivilt og offentlig virke». Dårlig kommuneøkonomi kan føre til at frivillighetssentralene salderes. Hvordan vil regjeringen sikre at frivillighetssentralenes sentrale rolle ikke svekkes i kommuner med dårlig økonomi? President, på vegne av kulturministeren vil jeg svare at regjeringen ønsker å flytte makt og myndighet nærmere innbyggerne. Vi ønsker sterkere lokalsamfunn og kommuner med flere oppgaver som kan gi innbyggerne bedre tjenester. Frivillighetssentralen er lokale møteplasser som knytter mennesker og organisasjoner sammen for å skape et godt frivillig miljø, gode aktivitetstilbud og samarbeid med offentlige i lokalmiljøet. Frivillighetssentralen skal være en lokal forankret og drives ut fra lokale forutsetninger og behov. Kommunene kjenner sitt lokalmiljø best, muligheter og utfordringer. Derfor er det også naturlig å flytte ansvar for å yte tilskudd til frivillighetssentralene fra staten til kommunene. Ordningen med statlig tilskudd til frivillighetssentraler startet som en forsøksordning med 90 sentraler i 1991. Bevilgningen til frivillighetssentraler er i 2015 på 125,4 millioner kroner. Departementet fordeler driftstilskudd til rundt 400 frivillighetssentraler fordelt på 330 kommuner. Det er en forutsetning for statlig tilskudd at kommunene har gitt en uttalelse om etablering av sentralen og at det foreligger lokal finansiering til driften av sentralen. Når det statlige tilskuddet til frivillighetssentralen overføres til kommunene, flyttes makt og myndighet nærmere innbyggerne. Frivillighetssentralen vil med dette kunne videreutvikles til en del av et helhet lokal frivillighetspolitikk. Dette vil kunne bidra til at frivillighetssentralene får økt betydning og relevans i arbeidet for å fremme frivilligheten innenfor områder som kultur og fritid, integrering, folkehelse, omsorgstjenester og andre områder i tråd med det som er nettopp de lokale tradisjoner og behov og tilbud. Hansson. President, jeg takker for svaret, og Miljøpartiet De Grønne er selvfølgelig helt enige i at lokaldemokratiet er viktig å prioritere. Men vi er altså bekymret for at man fjerner virkemidler som gir en forutsigbar tilrettelegging for lokalt engasjement. Og frivillighetssentralene er jo en hjørnestein i det som regjeringen fremhever selv som visjoner for lokaldemokrati. De tar seg av samfunnsoppgaver som ikke gir direkte utgifter til kommunene på kort sikt, men som holder utgifter nede på lang sikt. Og det er jo åpenbart, og det må det jo være også for regjeringen, en stor fare for at frivillighet blir en salderingspost i et kommune-Norge som nå har en voksende gjeldsbyrde og reduserte inntekter. Og spørsmålet er: er det ikke et poeng å sikre grunnfinansiering for lokalt engasjement, nettopp ut fra den vekten regjeringen legger på lokaldemokrati? Ja, president, derfor styrker også regjeringen kommunenes økonomi, og sist også i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett. Men det er jo også sånn at kommunene er jo de som er nærmest på sine lokalsamfunn. Det å bruke øremerket statlige tilskuddsordninger er ikke noe som vi har prinsipielle motforestillinger mot, men det er ofte lurt å gjøre det i en oppbyggingsfase der en ønsker å bygge ut et tilbud. Men når tilbudet er etablert, sånn som det her med over 400 frivillighetssentraler, så er det også lurt å overføre ansvaret til kommunene. Det er både for å gi kommunene større handlingsfrihet, det å tilpasse tilbud ut fra lokale behov, men det er også et viktig virkemiddel for å redusere byråkrati. Det er jo ikke nødvendig at man har byråkrater i Kulturdepartementet som behandler søknader for 400 kommuner innenfor et tilbud som er vel etablert, som det er bred politisk enighet skal være der videre, og kommunene får pengene. Hansson? President, takk for det oppfølgingssvaret. Nå er det jo sånn at regjeringen har lovet bedre rammebetingelser for frivilligheten. Og i Sundvolden-erklæringen så nevnes frivillighet ikke mindre enn 39 ganger.
Og i regjeringens frivillighetserklæring så loves det jo at samspillet med frivillig sektor skal preges av forutsigbarhet, åpenhet, tillit og tilgjengelighet. Og så har altså 400 frivillighetssentraler advart mot dette tiltaket. Samtidig vet vi altså at hverken Frivillighet Norge eller eieren av frivillighetssentralene er blitt spurt av regjeringen om konsekvensene de mener vil komme av den reformen som regjeringen mener vil ha så god effekt for frivilligheten. Så spørsmålet blir jo da om statsråden mener at den kompetansen og erfaringen som frivilligheten selv besitter ikke er relevant i denne diskusjonen. Og spørsmålet er også, har regjeringen faktisk sjekket hva som er de sannsynlige konsekvensene av dette tiltaket? Statsråd Høie. President, oppgavemeldingen ligger jo nå til behandling i Stortinget, så det er jo Stortinget som avgjør dette spørsmålet. Det er jo sånn at alle de ulike, eller veldig mange av ulike sektorområder i samfunnet som er et kommunalt ansvar, tar det ordet for øremerket statlige midler. Og hvis vi som nasjonale politikere hver gang skulle ha lyttet til det rådet, så kunne vi i realiteten avvikle det kommunale selvstyret. Og jeg mener det er ganske åpenbart, tror jeg, for de fleste, at er det noe som er egnet for kommunene å håndtere lokalt, så er det nettopp hvordan de innretter organiseringen av sine frivillighetssentraler, som alle sammen nå er vel etablert i 400 steder i landet, og som jeg tror at vettet er litt likt fordelt i landet. Vi er ikke klokere med som sitter i Stortinget enn de som sitter i kommunestyrene. Jeg kan aldri tenke meg at noen vil nedprioritere dette viktige arbeidet.